I am back! Altså, dette ble en mye lengre vloggpause enn jeg hadde planlagt. Og det føles nesten litt rart å være tilbake igjen. Jeg er ganske urutinert. Det betyr at jeg har nå sittet her og snakket til kamera i sikkert 5 minutter. Uten å starte kamera. Så skjønner dere, jeg må litt back in the vlogging game. Men dette er første video tilbake igjen på en... Jeg vet ikke hvor mange måneder det har gått. Det er lang tid. Og det har skjedd mye. Vi skal snakke om alt, det lover jeg dere. Men sånn som mine vlogger alltid har fungert, så er jo dere bare med på hverdagen min. Og nå skal vi på jobb. Vi er litt sent ute. Så jeg lover at vi skal snakke om alt som har skjedd. Vi skal ha spørsmålsrunde. Vi skal ta alt sammen. Men nå må vi rett og slett bare suse av gårde. Komme oss på jobb. Jeg skal spille inn i gruppetime. Litt forkjølet i røsten, så jeg er litt spent på hvordan det går. Det finner jeg ut av. Det jeg skal få lov til å være med. Og så skal vi i 2 møter på speakeren siden. Så litt kontortid. Så tilbake igjen hjem for ut og spille inn 2 samarbeid. Og litt sånn diverse. Så vi må egentlig bare, vi må hive oss rundt. Og det jeg skal få lov til å henge på. Let's go! Kalt. Hei dere, da er jeg på plass i salen. Dette er egentlig ikke min favorittsal å bruke. Han er veldig grei, men ser dere denne fargen på dette gulvet her? Den er skikkelig oransje. Og den blir veldig oransje på video også. Men i dag var det den som var ledig. Så da får det bare være sånn. Det jeg skal gjøre nå... Så der ser vi begge veier. Morsomt. Det vi skal gjøre nå er at jeg skal spille inn en quick fix-økt til online-kanalen. En quick fix er sånn at vi jobber med... Fra 10 til 1, det betyr først gjør vi 10 repetisjoner av en øvelse, så 9, så 8, så 7, så 6, så 5, så 4, så 3. Og på siste runde så gjør vi da 2 og 1 repetisjon av alle øvelsene. Så det går ganske fort, men det er veldig intensivt mens det holder på. I tillegg så skal jeg, hvis formen holder, så skal jeg spille inn en økt til. Og det er en sånn styrke med stang type økt, hvor vi kjører med hovedfokus på bein, altså lår og rumpe, og core magemuskulatur. Som jo er litt spennende for meg å trene akkurat nå. Mer om det senere. Testing, testing. Ok, her er vi har byttet sal. Klar for å kjøre enda nøkt. Stemmen er helt på tur. Men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Heldigvis har jeg en microphone til deg. Ok. Let's go. Økt. 2. Oi, oi, oi. Der vet du. Da var jeg ferdig. Formen er ganske... Ganske redusert. Jeg kjenner at det bare svir godt ned over halsen. Ferdig med 2 økter. Ja. Nå må i hvert fall denne stemmen få lov å hvile seg. Må få litt mat, og så skal jeg være klar til å løpe videre i 2 minutter etterpå. Ok dere, man kjenner at det er mandag, for å si det sånn. Det viktigste nå er i hvert fall bare å... Oi, se på det her. Spennende. Heller. Det viktigste nå, som jeg skulle si, er å få kledd på seg. Så på med tøy, fyll på med litt sjokomelk. Sånn, vet du. Ferdig dusja. Klar til å fortsette dagen. Det går litt sånn i ett på disse dagene hvor jeg spiller inn og har liksom så mye forskjellig. Men nå kjente jeg at det var veldig godt å få spilt inn 2 økter. Da slapper jeg mer av med det. Den online-kanalen er så viktig for meg. Der har jeg masse fantastiske folk som trener med meg hver eneste uke. Og det å få ut de øktene hver mandag, onsdag og fredag til faste tider, det er bare helt på toppen av min prioriteringsliste. Så tross litt skral form, så var det sykt deilig å få gjennomført de øktene. Nå er uka sikret, og da vet jeg at gjengen min får gode økter. Og det er det aller viktigste. Nå må vi løpe videre. Litt mat, og så 2 møter. Oi, oi. Nå er alle møter og alt ferdig. Nå skal jeg komme meg hjem på jobb. Inne med å handle, lage noe middag. Ja, prøve å finne på noe litt spennende videre, kanskje. Som jeg kan dele med dere også. Lure litt på kylling og pasta. Jeg har en veldig god oppskrift på det. Den ligger for øvrig på Instagram også. Men der kan jeg prøve å vise deg litt hvordan jeg lager den. Ok, dere. Let's go. Det jeg skulle si var at nå har jeg fått han med til å ta bilder, og det er det verste jeg vet. Han har gjort det likevel. Dette er kjærlighet til det.
en litt klein fotosans er over. Nå er jeg hjemme og lager middag. Ok, dere, da er vi hjemme. God uniformen er på. Og jeg skal i gang lage litt middag. Jeg skal vise dere hva det blir i dag. Voilà! Wok med pad thai-saus og kylling. Nå viste jeg for så vidt en av de tingene som ikke vi ikke har snakket om enda, men som vi skal snakke masse om. Det er den der lille, eller egentlig ikke så lille lenger, kulen som har plassert seg midt på min mage. Det er jo også noe av det som har skjedd siden jeg vlogget sist. Det må vi snakke om, men da kjenner jeg at jeg må få satt meg ned, og vi må bare ta det der. Så vi skal snakke om det, men det er liksom ikke til å unngå. Det nå, nå synes det hele tiden. For jeg synes det var så søtt. Magnus gikk før meg i dag, og så har jeg klart en sånn mini-variant av kaffe. Fordi jeg vet at jeg elsker noen kaffe den nitrakta. Så har jeg laget klart en sånn liten til meg, så jeg bare kan switche på her. Og så blir det kaffe til meg. Gullet mitt. Formen er ikke helt på topp, så nå skal jeg prøve å få stelt meg litt. Som det hjelper. Åh. Ok, dere. Da har jeg fått kledd meg. Skal ha litt kaffe, og så må jeg prøve å komme meg på jobb. Jeg skal ha intervaller klokka 8. Akkurat nå ser jeg litt mørkt på det. Men det kommer til å gå. Kaffe først. Man må ikke ta noen avgjørelser på fysisk form før en har kaffe. Det er en god regel. Nå er klokka blitt 7. 7:01, og jeg må rett og slett komme meg av gårde. Der har vært en litt sånn styrete natt, fordi når jeg legger meg ned, så begynner jeg å hoste så mye. Så da har jeg sovet litt lite. Og det er jo noe man bare vant til, har jeg hørt. Så det er jo ingen krise. Men jeg kjenner litt på at når man skal liksom inn og prestere og ha en gruppetime som er smekkfull med venteliste, og jeg vanligvis er en ganske sånn energisk instruktør og har masse energi, så kjenner jeg at i dag må jeg jobbe litt for å finne opp det kruttet. Men heldigvis er det over en time til timen starter, og jeg har en gøy spilleliste, og jeg har en god mikrofon, så jeg slipper å bruke stemmen min så voldsomt. Så jeg tror det skal gå veldig bra. Ja, akkurat nå. Oi! Akkurat nå. Så skal jeg ærlig innom at jeg kjenner litt på litt labor motivasjon på denne løpetimen som jeg skal gjennomføre nå. Men det blir bra, det blir alltid bra etterpå. Jeg har hatt dager som dette før, og så kommer jeg i salen, møter gjengen, og så blir det bare fantastisk. Så all statistikk og erfaring tilsier at det blir veldig bra med en gang jeg er i gang. Så da er det den gruppetimen, og så må jeg se om jeg setter meg på kontoret og sitter der og jobber i dag, eller om jeg kanskje kjører hjem igjen. Kommer litt an på hvordan formen føles etter gruppetimen. Og sitter og jobber videre, enten her eller der. Jeg beklager, altså, det her blir bare tidens mest gjespete og trøtte lille prat. Jeg tror jeg skal ta det som et tegn på å fullføre denne kaffekoppen, ta med meg enda en kaffekopp i bilen, og rett og slett bare komme meg på jobb. Let's go! Da har jeg fått kaffen min, men her står det jo selvfølgelig der en og tull og søppel.
Så, da er det bare å drikke kaffe og vente. Da er jeg frem på jobb, skal inn i løpsalen og gjøre siste forberedelser, og så kjører vi på. Ferdig med løptime. Det var drittungt, men det gikk bra. Nå fyller jeg litt på, og så må det jobbes. Da er jeg ferdig med jobbet på kontoret, og skal inn til sentrum og hente en pakke som jeg har gledet meg veldig til. Det er en pakke fra Hoka, og det er alltid gøy å se hva de sender. Hoka er en samarbeidspartner, så der må jeg si hashtag reklame. Så det blir gøy, og så skal jeg innom og se på en vogn. Jeg driver jo i disse dager og sjekker masse rundt vogner og sånne ting, og vi har enda ikke fått tatt praten her. Vi skal ta praten. Dere har skjønt at dette babymagen har droppet det litt allerede, og kanskje mange av dere følger meg på sosiale medier. Da er det ingen hemmelighet. Men vi skal snakke litt mer rundt det. Her må bare få tid til å sette meg ned med dere. Det går jo så i ett hele tiden, men mer om det. Men jeg skal i hvert fall innom og se på en vogn. Jeg har fått noe helt vanvittig med vogntips fra alle følgere. Altså, det er det villeste temaet jeg noensinne har løftet frem på Instagram. Steike for et engasjement. Så vogner engasjerer, og jeg har masse spennende vogner jeg skal sjekke ut litt mer. Så det blir bra. Og så må jeg komme hjem for å spille inn et samarbeid. Og så er det egentlig middag og... Unnskyld. Middag, og så får jeg besøk av en venninne i kveld. Det er en supergod venninne som jeg rett og slett gikk glipp av bryllupet sitt i sommer. Fordi jeg var så utrolig dårlig, og så var det så tidlig at ingen visste at jeg var gravid. Og det kjenner jeg skikkelig på. At jeg ikke fikk gjennomført, at jeg ikke hadde stedet i bryllupet sitt. Det er vondt, sånn... Ja, nei, uff, det er helt grusomt, men sånn var det bare. Hun er heldigvis verdens skjønneste, hun forstod. Det er bedre enn noen andre kan forstå. Hun har to barn selv, og en av de er ganske små. Så det var veldig close to home for hun å forstå det. Så det var jo godt, og vi er akkurat ikke kovenina nå. Men derfor skal vi ha en hyggelig kveld, og jeg skal lage noe god mat, og jeg skal gi opp bryllupsgaven hos henne, og ja, bare kose oss litt sammen. Så det blir bra. Men nå må jeg kjøre gårde. Kom meg i sentrum, hente pakke, sjekke vogn, handle inn til i kveld, og kom hjem igjen. Heng på! Sånn, da har jeg kommet meg hjem. Pakket ut middag. Litt sånn rar kombinasjon der. Kanskje jeg har aldri prøvd å ha sånne kjøttboller i pastasaus. Vi har alltid på en måte kamenadedeig eller noe sånt der. Så litt spennende på den kombinasjonen der. Jeg skal lage det etterpå, og så skal jeg gi dere en liten tilbakemelding på hvordan det smakte. Nå skal jeg få pakke opp skoene. Jeg har tentet de. Å, hjelpe som man ser ut. Ja, ja. Det er det som er så deilig med vlogg. At det er bare på en måte sånn... Det er bare akkurat sånn som det. Det er helt sånn ufiltrert og herlig. Akkurat som vi liker det. Ok, da er tida inne for å åpne sko. Oh-la-la! Hoka, høst, vinter, tursko. Det har jeg aldri hatt før. Jeg har alltid bare hatt disse her vinter... Nei, disse her joggesko, løpsko og studiosko. Altså treningssko fra Hoka. Men nå, dere... Gore-Tex med en helt rå såle. Uff, så sjukt kule. I love. Alright. Satser på at litt vann skal gjøre at den stemmen holder. Fy søren så lei av å være sånn her i formen. Det har vært i ukesvis, men det er kanskje noe greier med litt dårlig immunforsvar akkurat nå. For det jeg har lyst til å snakke med dere om, og det jeg vil fortelle dere, det er jo selvfølgelig om den situasjonen som er i nå, i forhold til siste jeg vlogget, så... Hva var siste video? Det var sikkert noe... Ja, men jeg ser jo tilbake og ser, da er det så lenge siden jeg vlogget, og det var i hvert fall ingenting
i nærheten av at jeg hadde baby i magen. Det er helt sikkert. Men nå er jo det ingen hemmelighet lenger, at jeg er gravid, og vi er fantastisk glad for det. Jeg har fått mye spørsmål i forhold til om vi prøver lenge, og mye sånn ganske personlige spørsmål. Og jeg har sagt at vi har valgt både Magnus og meg, eller det vil si jeg har valgt, og Magnus velger å støtte meg, i at jeg har lyst til å fortelle hele historien med hvordan vår reise hit har vært. For den er egentlig ikke så på en måte rosenrød og perfekt som man kanskje kan virke på Instagram. Og akkurat det har jeg veldig lyst til å snakke om, men jeg har lyst til å gjøre det i stedet for dere via YouTube, så vil jeg gjøre det i en egen video. Og jeg har lyst, altså det må være når jeg er klar for det, for det har vært mye greier. Og jeg tror det er viktig at man snakker om det, fordi jeg tror veldig mange føler seg veldig alene. Eller jeg vet at mange føler seg veldig alene. Jeg følte meg sinnssykt alene. Jeg prøvde allerede å spille inn en video og snakke om det, og jeg kunne meg ikke gjennom uten at tårene renner og stemmen brister. Så jeg kjenner at det må gå litt mer tid til jeg er helt sikker på hvordan jeg har lyst til å snakke med. Og kanskje må det gjøres i form av tekst. Kanskje ikke jeg klarer helt enda å snakke om det på en video. Men at jeg skal fortelle dere hvordan det siste året har vært i forhold til akkurat den situasjonen, det skal jeg. Og det tror jeg er veldig både riktig og viktig. Men hvis jeg lover på en måte å snakke litt om det som er hyggelig og koselig, så er jo status nå at jeg snart er halvveis i svangerskapet. Og at formen nå er kjempefin. Den har ikke vært det i det hele tatt. Sommeren var ganske heftig. Vi har kjøpt en sjekte, vært ute i båten og kost oss. Og jeg har bare syntes de turene i båten har vært helt grusomme. For jeg følte jo at jeg fra før har vært på en måte på en båttur og gikk liksom svaia bare i meg selv. Og så, det å skulle ut i en fysisk båt ble jo bare en sånn dobbel belastning. Så det har vært noen av de der idylliske sjekteturene der snekke, jeg tror det sier sjekte eller snekke. På Sørlandet sier vi sjekte, sånn trebåt. De turene der som har sett så idyllisk ut på Instagram, det har vært ganske utfordrende for undertegnet her. Men når de første 12-13 ukene bare var forbi, så altså, ble det mye bedre. Og nå har jeg det veldig, veldig fint. Jeg føler meg som meg selv igjen. Så bortsett fra det at immunforsvaret mitt skranter litt, så går det veldig, veldig bra. Jeg har hatt flere undersøkelser, både hos lege, jordmor. Jeg har vært inn til tidlig ultralyd, og det er bare superfint. Vi er ordentlig inn i hjertet, dypt lykkelig for denne nyheten her, og det er så ønsket. Skjønner dere? Det er... Jeg klarer nesten ikke å snakke om graviditeten uten at jeg får tårer i øynene. Og det er bare positivt. Altså, det er bare fordi at jeg er så lykkelig over å være snart halvveis i et svangerskap som jeg har ønsket meg egentlig ganske lenge. Så ja, det er fint. Det er veldig, veldig, veldig fint. Det er cirka en uke. Liten uke til vi skal på offisiell ultralyd på sykehuset. Og da får vi helt sikkert vite om dette er en gutt eller jente. Vi har fått en indikator allerede, men det var såpass usikkert at vi fikk beskjed om å ikke stole på det. Så vi må vente hva sykehuset sier. Jeg gleder meg veldig til det. Det skal bli så godt å bare ha gjort den ultralyden og få vite fra sykehuset at alt er i orden, at babyen har det bra. Og da om det er en gutt eller jente. Det skal jeg selvfølgelig også dele med dere. Selvfølgelig. Det skal vi få vite først, og så skal jeg få delt det på en litt sånn artig måte med dere også. Så, det var godt for meg å få delt dette med dere. Jeg har hatt lyst til å si det lenge. Men har som sagt bare ikke... Ja, jeg var redd for hvordan det skulle gå galt. Jeg følte ikke for å snakke om det tidligere enn jeg nå valgte å gjøre det. Nei, det var en liten stund siden jeg kom ut på Instagram. Men å snakke om det i en video har jeg enda ikke gjort. Så dette er første gang jeg prater om det, og da så vi som det gikk. Det blir tårer i øynene, og det blir litt sånn skjelving i stemmen. Jeg begynner å prate veldig fort, merker jeg. Men sånn er det når noe betyr veldig, veldig mye. Ok, dere. Nå skal jeg begynne å lage litt middag. Og det skal dere få lov på. Jeg vet egentlig ikke hvilken merkelig kombinasjon av middag jeg har valgt i dag. Det er noen sånne kyllingkjøttboller som jeg bare synes så skikkelig digg ut.
Og så er jeg veldig, veldig glad i sånn spagetti i kjøttsaus, så nå bytter jeg på en måte ut karamelladeig med disse her kyllingbollene, og så ser vi hvordan det blir. Jeg er litt spent selv, men vi smører det sammen, og så skal jeg selvfølgelig gi deg tilbakemelding på om du har en digg middag som kan anbefales, eller noe du bare kan hoppe blankt over. Vi går og lager middag. Kom! Dere er litt koselige. Jeg har en liten skuff i mitt eget klesskap som er til babyen. Så de få tingene som babyen har til nå, de ligger oppi her. Det er liksom litt sånn helsekort og sånn. Og så er det en bok, eller to bøker som jeg har fått. Og så er det litt sånn små ting, da. Litt antrekk der. Noen leker her. Noen pyjamaser. Og så dette lille settet her, da. Jeg synes nesten det er litt sånn uvant, eller det er ikke uvant, for nå har jeg jo på en måte vært gravid lenge, men det er nesten litt sånn, jeg blir ikke helt vant til den tanken at jeg faktisk bor en liten baby inne her. Det er jo helt, det er helt vilt. Jeg kjenner at jeg gleder meg veldig til, vi har vært på den her kontrollen, eller den her offisielle, er det offisiell eller obligatorisk ultralyd? Alle bare sier OUL, så er dette sørene. Gjerne kommenter det under her, om det er obligatorisk ultralyd, eller offisiell ultralyd man tar på sykehuset. Ja, jeg gleder meg veldig til denne hvert fall, for da kan jeg liksom... Jeg vet ikke, bare slå meg litt mer til, og jeg vet ikke hva jeg er så redd for heller. Eller jeg vet ikke hva jeg er redd for, men jeg er redd for at noe skal være galt. Men det skal bli så godt å se at hun eller han har det bra der inne, og... ting er som det skal. Fy sånn så mye tid jeg bruker på å bekymre meg for babyen inn i magen. Helt vanvittig. Da har akkurat Magnus dratt av gårde. Han skal ned i båten og fikse noen greier, og jeg skal bare kapitulere på sofaen her. Jeg skulle egentlig ha besøk av en god venninne, men hun meldte akkurat at hun har blitt syk. Hun også. Så da tar hun en rolig kveld hjemme, og så blir det en rolig kveld på meg også, i sofaen, og det kjente jeg at det egentlig var helt perfekt i dag. Men nå skal være et par timer i båten, og da skal jeg bare ligge rett ut, se på en serie, og slappe helt av. Så digg. Nå har vi et stort problem. Jeg så på Instagram at det var kanelbollens dag. Og nå er alt jeg ønsker meg en kanelbolle. Ikke en, to faktisk. To kanelboller. Klokka er liksom 8. Jeg kan ikke begynne å bake kanelboller nå. Er det kan jeg det? Men det pøsregner ute. Og det er litt mørkt. Jeg har ikke bil enda, for det er Magnus. Men Magnus er på vei hjem. Oi, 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 oi. Hvor lang tid tar det å bake kanelboller? Se på dette her. Dette er på å si bak fasaden med å være gravid. Man bare popper ut. Helt skjønt. Nå var det faktisk ikke så ille, så jeg kan si jeg har sittet til dette var krise. Det har vært mye verre enn dette. But still. Uansett, vi snakker om noe mye viktigere, nemlig kanelboller. Hvor får jeg tak i en kanelbolle klokka 8 på kvelden på en tirsdag i Kristiansand? Og hvis jeg ikke har tenkt å bake den selv. Ikke fordi jeg ikke kan bake den selv, men det er bare at jeg har ikke tid til å vente så lenge. Jeg har ikke tid til å lage deigen og heving og steiking. Nei. Sørlandssenteret. Det er et bakeri på Sørlandssenteret. De er åpne til 9. Har de kanelboller igjen på kanelbollens dag? Uvisst. Jeg kjenner jo mer jeg tenker på det, jo mer jeg har lyst på kanelboller. Jeg tror jeg må ringe til Magnus. Han er sikkert klissvåt, for han har vært og jobbet med å styre med båten, for det er meldt storm, så han må sikre båten. Så han er sikkert klissvåt og sikkert litt sånn sur og klar for hjem. Hvis jeg ringer han og spør han om vi kan dra på Sørlandssenteret og kjøpe kanelboller, tror han gjør det da? Er ikke det en fin måte å teste kjærligheten? Hvis han blir med meg og kjøper kanelboller klokka 8, og det er sikkert klokka 8:30 når han kommer hjem, på en tirsdag kveld, bare fordi han har en psyko-gravid kjæreste, som må ha kanelboller. Tenk at det er direkte kjærlighet.
Jeg tror vi ringer han og spør. Altså da ble jeg ti hakk mer forelsket i min nydelige, nydelige mann. Han ville selvfølgelig være med på Sørlandssenteret for å jobbe kanelbolle. Så han er på vei hjem nå. Han fikk bare beskjed om å komme ut i bilen. Så skulle vi suse rett og gå til Sørlandssenteret og kjøpe kanelbolle. Jeg tror den mannen har skjønt at når du har en kjæreste som er gravid, så får veldig lyst på noen. Så handler det egentlig bare om å gi opp, eller give in. Gi etter. Rett og slett. For det var liksom ikke han bare, ja, men det gjør vi. Helt topp det, tenkte jeg. Yes. Trengte ikke jobbe litt for den gang. Han sa ja med en gang. For en mann. Og nå blir det kanelbolle. Let's go! Ok, nå må ikke jeg falle i trappa. Nå tar vi det helt rolig. Man kan bli av litt bakverk, altså. Steike så digg. Nå har vi tatt en god dusj, skal sette på en serie, spise litt, kose med kanelbolle, og ta kvelden etter hvert. Jeg tror rett og slett vi skal si takk for nå til denne vloggen, for jeg merker at den kommer til å bli sykt lang. Så jeg tror vi avslutter her, fra sofaen med kanelbolle. Og så sier jeg tusen takk for å følge på første vloggen tilbake igjen etter en aller for lang pause. Det skal ikke bli så lenge til neste, det lover jeg. Nå er vi back. Og så gleder jeg meg til å ta dere med på alt det spennende som skjer fremover. Vi ses på neste vlogg. Ha det!